På Aschehougs hagefest nylig hadde Sigrid Bonde Tusvik med seg sin 5 måneder gamle datter Jenny. Mor og datter ble raskt omsvermet, og torsdag kveld kollega Else Kåss Furuseth tok hånd om festens minste gjest. Nå håper Sigrid at venninnen også snart får barn. Jeg synes jo Else er jo egentlig den som i vennegjengen som bør få barn. Vi andre er ikke så rause og blide og snille. Det er jo hun som er den snille i vennegjengen vår. Så det er, men hun er jo vergen til Jenny da. Hvis det skjer noe med meg, så er det bare rett til Else, fordi hun er så søt. Så jeg heier jo på at Else må få seg kjæreste. Og det er jo hvem som helst kan jo prøve seg på Else, hun er jo single. Og så er det bare du som mann, hvis du vil ha barn, så er det bare å sjekke opp Else, så får du barn med en gang. Er ikke det helt fantastisk? Hun hadde blitt en god mor. Ah, herregud, hun er den jeg mener er kanskje den aller beste moren i Norge uten barn. Altså, den beste moren i Norge uten barn. Det er Else Kåss Furuseth.